Velkommen til Online-psykologene, psykologene som der du Og I dag så får jeg en ny prat med psykologspesialist Stian Sørheim Espevold. Halla igjen, Stian. God kveld i stuen, André. Hyggelig å se deg. Ja. Her puteprat med Online-psykologene, rett og slett. Det som ikke så kjekt, da, det jo gjerne statistikkene som kommer på arbeid og psykiske helsen våres. Der faktisk psykisk helse førsteplass på uførestatistikken her i Norge. Hva tanker danner du deg som psykologspesialist rundt det? Det er masse som dukker opp. Det første jo at det veldig mange mennesker som bukker under av ulike årsaker og som ikke klarer å stå i jobb. Samfunnsøkonomiske kostnader, personlige kostnader, mange familier som strever i en allerede ganske stram økonomisk tid som vi har snakket om i en tidligere podcast. Og så det jo selvfølgelig et fenomen at vi i verdens rikeste land har så høy både sykefravær og uføreandel av relativt unge mennesker. Og at vi ikke har klart oss å knekke koden på den gåten. Da. Ja, jeg har jo noen synsinger og tanker rundt det, men det tror jeg skal være en helt egen podcast faktisk, akkurat om det samfunnet vi lever i som kanskje skaper en del psykiske helseutfordringer. Men vi tenker på arbeidsplassen som jeg vet kanskje en av de viktigste sosiale arenaene, gjerne ikke de nærmeste relasjonene våre, men den kollegiale biten, og at man jo på arbeidsplassen tross alt 40 timer i uken, da, så jo denne belastningen da, både på arbeidstaker selvfølgelig, arbeidsgiver, og da for samfunnsmessig perspektiv. Mm. Det jo en høy kostnad både for den det gjelder, for arbeidsplassen og samfunnet, så det hva tenker du vi kan gjøre for å forbedre de tallene som i dag? Ja, det jo veldig stort spørsmål. Ja, jeg venter et stort svar. Det en egen podcast det også, men ja. Altså, problemstillingen jo ganske mangefasettert, vil jeg si, fordi at vi har ulike årsaker til at folk åpenbart strever. Vi har ulike arbeidsplasser, vi har ulike altså i enhver situasjon der det mennesker involvert, så har vi så mange ulike faktorer som bidrar inn til å påvirke hvordan vi har det. Vi vet at arbeidsplassen, den kan ha legge til rette eller ikke legge til rette for god psykisk helse. Vi vet at en enkelt arbeidstaker må prøve å tilpasse seg arbeidsplassen med dens egen bagasje med seg og sin bakgrunn og sine erfaringer. Og så vet vi at det masse kolleger som kommer inn i bildet som har sine på en måte, liv og historier som alt skal på en måte fusjoneres til å være en produktiv, en fruktbar plass både for bedriften og arbeidsgiver, men også for den enkelte personen som skal fungere i jobbene og sammen med andre. Så det egentlig ganske komplisert samspill som skal til for at vi skal ha det bra. Men hvorfor det er så mange som både er sykemeldte, som vi har snakket i en egen podcast om, og uføre i Norge, det er nok kanskje vel så mye et systemspørsmål. Sant? For vi har jo tross alt et system som fanger opp mange av disse menneskene, Og det er ikke alle andre land som har det samme. Og så er det noe med hva tenker vi er mulighetsbildet eller mulighetsrom eller handlingsrommet hvis vi kommer ut av arbeid. Er det lett å komme inn igjen i arbeid, eller finner vi andre ting å gjøre, eller lar vi på en måte systemet ta vare på oss fra der og videre? Da? Ja.
Jeg jo litt sånn interessert i dette med bagasjen vi har med oss inn i når det blir krevende situasjoner. Men hva vil du si oppskriften på god psykologisk trygghet på arbeidsplassen fra arbeidsgivers perspektiv mot det å si vareta arbeidernes psykiske helse? Ja, det første jeg tenker det at det må være et rom for god dialog, åpenhet. Det må være et kalle en arena for utvikling, muligheter for at man kan ha en stemme, at man kan bli hørt. Et rom der man ikke måtte spenne bein på folk, men åpent lytter til det som arbeidstakerne har å si. Og så at man kan være seg selv på arbeidsplassen, at man ikke skal komme på jobb og på en måte spille en karakter i 8 timer fordi det er det som er forventet, eller det er det man på en måte har blitt fortalt man skal gjøre, da, hvis du forstår. At man skal kunne være seg selv på jobben, og med sine egenskaper, og at det er plass til deg da, og at dette er også kommunisert fra ledelse, og at dette her er noe som på en måte gjelder alle sammen på hele fjøla. Ja, og når du sier ledelse der da, sant, så er jo det, jeg tenker jo de er nøkkelpersonene her, rett og slett, fordi at det er de som møter, det er de som har ansvaret, det er de som skal bygge disse trygge rommene. Men jeg vet jo av erfaring fra mange forskjellige jobber og ja, altså i forskjellige bransjer egentlig, at det er jo ikke alle som besitter den kunnskapen som du har, for å si det sånn, sant? Mm. Og det er jo ikke nødvendig for alle å besitte den heller, sant? Jeg kjører en bil, men jeg er ikke mekaniker, for å si det sånn da. Men som leder i dag, med de utfordringene som er, så vil jo jeg si det at det å ha kunnskap om psykisk helse, det å kunne ha den konfliktdempende kommunikasjonsmåten, eller den måten å kommunisere på. Altså, det er jo ikke lenger enn jeg har fortalt den historien når du, før jul, når jeg ikke hadde det så bra, når du spurte bare det der, med omsorg i stemmen, vi er jo venner også utenom jobb, men når du spurte det, hvordan går det egentlig, André? Og da... Sånn, for jeg kunne fortelle den innlærte vrien og alt dette her, men hvordan går det egentlig? Da blir jeg på en måte ansvarlig gjort, og det er jo, ja, det funker gjerne ikke på alle, men det er jo bare et eksempel på hvordan vi kan møte på en god måte der vi faktisk får det til å handle om det kanskje gjelder, det som vi holder inne. Jeg tror det er mange... som kunne hatt fordel av å ha en mer psychologic-minded tilstedeværelse som leder på jobben. Mentaliseringsegenskaper er nok en stor fordel å ha når man er leder. At man kan forstå og sette seg inn i andres situasjon og på en måte se det fra deres perspektiver. Og ikke minst, bare det å ha en veldig lav terskel for å spørre hvordan har mine medarbeidere, mine arbeidstakere det. Og være interessert i menneskene da, som er på jobben. Fordi det er litt sånn med venner, hvis noen spør hvordan det går det, eller ser deg hei når du kommer på jobben, eller når leder kommer på jobben, så føler man seg bare hakket mer anerkjent og sett den dagen, ikke sant? Det er veldig små ting som skal til, og særlig det som vi kan trekke paralleller til, det å være i et parforhold. Sant? Når du kommer hjem fra jobben og sier hei, jeg ser deg, så er jo det 1000 ganger mer verdt for partneren din. Og hvis du i tillegg får et smil eller anerkjennende ord tilbake, så har jo du opprettet en kontakt der som kanskje er uvurderlig den dagen, da, fordi det var det de trengte. Og jeg tror at en leder kan ha en stil som er varm i møtekommende, og tilstedeværende, og samtidig også være den som har overordnet blikk og kan sette dagsorden, men gjøre det på en god og varm måte. Da, så vil man komme langt som leder.
Ja, og det jo det jo noe med det også, at når du da ønsker også å tilrettelegge for den åpenheten, så må jo man også tåle det som kommer. Det kan jo være vanskelig for mange, sant? En leder, sant? Så gjerne, ja, men nå har jeg tilrettelagt for dette, og dere får det sånn og sånn, og dere kan si ifra og sånn. Men det kan jo komme ting man ikke liker. Ja. Det er jo en del av det også, og det kan være vanskelig for mange også å forberede seg. Du kan vel gjerne ikke forberede deg på det, men rett og slett å møte på en god måte når det kommer litt dårlige nyheter også, på en måte. Da. Sånn, kan det hende det gjelder meg? Kanskje det er noe jeg har gjort, men også kunne møte det på en god måte. Jeg har jo vært i situasjoner som det selv, der jeg har banket på døren til leder og sagt, kan jeg få noen ord med deg og lukket døren stille bak, sant? Fordi du har noe på hjertet som jeg er nødt til å dele, og det å bli møtt med forståelse at når lederen, i stedet for å sitte og se på dataskjermen, snur seg vekk fra den, gjerne sitter seg bort til et bord med deg, sant, inne på kontoret, sitter seg ned, ikke har noen forstyrrende elementer der, og bare gir det fullt oppmerksomhet, da skjønner du at ok, nå er det rom her for å bli sett og hørt. Forteller du historien din, så får du validerende og varme ord tilbake, og så spør leder, hva kan jeg hjelpe deg med? Hva trenger du for at det skal være greit for deg å være på jobb? Og da vet du at du har truffet jackpot på ledersiden, sant? Fordi da møter du noen som bekrefter deg, som ser deg, som vet at du trenger noe annet nå for en periode, og som sier, jeg skal gjøre det jeg kan for å tilby, eller gi deg de mulighetene der, sant? Og det er ikke alle ledere som har den egenskapen, helt åpenbart, og kanskje langt ifra alle, sant? Men det er jo noe som går an å trene seg opp på. Empatisk lytting, prøve å forstå og sette seg inn i andres situasjon. Det er jo en egen øvelse, det andre, sant? Når psykologen spør, hva ville du sagt til en venn? Eller, hvordan ville du møtt en venn som kom til deg og sa dette, sant? Og det er akkurat det samme på en måte en leder er nødt til å gjøre. Sette seg inn i arbeidstaker sine sko eller situasjon og forstå hvordan er det denne personen trenger å bli møtt nå. Sånn. Så man kan øve på det. Ja, ja det tror jeg på også. Sant? Det meste kan øve seg inn, sant? Men det er også vise sårbarhet. For dette er jo egentlig sårbarhet vi snakker om, sant? Her. Ja, nå trekker jeg frem et eksempel her med oss igjen da, men det var jo en liten stund siden, så uten at jeg tenkte på det, så gjorde jeg en ting, og så tenkte du en annerledes ting, og så ringte du meg, og så fikk vi en sånn fin samtale, og det følte jeg at bygget bånd mellom oss, men det var også utvikling i forhold til hvor vi var på vei hen i forhold til det prosjektet som vi har holdt på med. Da. Og det viser jo bare det at når man våger å være sårbar om hvordan man føler det, så møtes jo vi, sant? Men hvis man da ringer og så sier, hva i helsikken er det du har holdt på med nå? Dette her finner jeg meg ikke i. Det er to sider, det er samme sak, man vil det samme, men man ender jo på to forskjellige plasser. Ja. Jeg husker jo, jeg vet ikke hva du snakker om. Ja. Og det er klart at nå vet du ikke litt av det, men når det oppstår situasjoner der man er nødt til å clear the air, sant? Så kan det fort være emosjonelt ladet. Og det er sånn som man egentlig, mange leger seg fra å gå inn i. Det er mange som kanskje unngår situasjoner der de må ta en konfrontasjon. Og så begynner de å skyve ting, og så begynner de å tenke drit, det ordner seg sikkert, eller kanskje vi glemmer det, sant? Men der vet vi også av erfaring at jo mer vi prøver å undertrykke ting, eller ignorere det, sant? Der større kraft kommer det ofte tilbake med. Og da tror jeg at hvis du kan ha en leder, hvis vi bare snakker litt om leder og arbeidsplassen enda, du kan også si det at har du en leder som oppfordrer til å ta de konfrontasjonene med en gang, har du en leder som oppfordrer til å liksom kalle spille den balen da,
i stedet for at du skal legge en død og bare tenke at sånn er det, så tror jeg du også kan få arbeidstaker som blir mer frimodig, som tør mer, som også vil oppleve arbeidsplassen enda tryggere, i stedet å være litt sånn apropos en psykologisk trygghet, sant? Det å så føle at her kan jeg si min mening, eller si mine ord, eller følelser, sant? Og bli møtt på en god måte. Ja, og det forplanter jo seg videre, tenker jeg. Mm. For hvis du våger å bruke stemmen din, du våger å være deg selv i de vanskelige situasjonene, så må vi tenke også over på hvis det er en kreativ prosess her, eller man skal i utvikling, man skal fusjonere, eller man skal selge et produkt, eller hva som helst. Hvis jeg våger å være meg selv, så kommer den beste utgaven av meg på jobb. Sant? For dette andre er ivaretatt. Det er jo liksom at altså, du skal ligge i disse her lagene for en god prestasjonskultur. Du er egentlig på en jobb, sant? Det er jo, det er jo det vi snakker om. Og da, hvis du kommer med deg selv, så får du ut det beste ut av deg selv, tenker jeg. Hvis du vet at det er en trygghet i bunnen der. Ja, helt klart. Og det er både det er på en måte kalle verdiene på arbeidsplassen og kulturen på arbeidsplassen og menneskene, sant? Det er jo sånn fin blanding da, av ting som kan være med oss og skape en mer produktiv atmosfære også, sant? Og gi en følelse av både tilhørighet og meningsfullhet og at man kan ha det bra på jobben. Absolutt, og litt tilbake igjen til det der med undertrykking, sant? For at, kanskje du kan fortelle litt om hva er årsakene eller diagnosene som gjør at folk kommer på sykefravær og uføretoppen på psykisk helse, men begynner det kanskje ofte med at man undertrykker disse behovene, sånn som du sa litt om i sted, sant? Hvis det er en som er litt plagsom eller breial og får bare holde på, så kan det bli mobbing, sant? For at man sitter og holder dette her inne, sant? Og sier ikke fra. Den andre personen trenger ikke nødvendigvis å mene det, men det er kanskje den måten han uttrykker humor på, men den blir ikke korrigert. Men hvis man bare lar dette skli, og så kommer det eksplosjoner til slutt, eller man bare velger at dette klarer jeg ikke mer. Dette blir for mye, jeg klarer ikke å gå på denne arbeidsplassen, for det har holdt så mye inne. Sant? Enten kommer det ut, eller så går det innover. Ja, det er veldig interessant. Jeg har faktisk erfart det selv, men det var ikke i arbeidslivet og privatlivet. Det er å føle at du er med på den joken så lenge at det til slutt begynner å tære på deg. Da. At du lirer og du flirer og harselerer litt sånn med prøver å ha litt selvironi. Så kommer det til et punkt der du kjenner at dette her er ikke lenger selvironi, dette er selvpining, eller dette er form for selvbedrag, at dette orker ikke mer. Og så er det dråpen i beger, og så sier man det fra, og så må man ta konsekvensen av det. Men det kan skje på arbeidsplassen, og det kan begynne med humor. Det kan begynne med en situasjon da, som blir en sånn greie, og så blir det en sånn gimmick, og så begynner man å si det opp igjen, hakke i platen, og så tror alle at alle er med på det. Men så er det kanskje en som kjenner at dette er ikke, jeg synes det er holdt for lenge siden. Og så, men for at man ikke skaper en dårlig stemning, så følger man i sånn denne flowen da, og tror liksom at så lenge jeg ler litt av vitsene om meg selv, så kan vi komme fra dette på en ok måte. Men da er vi faktisk over på mobbing på arbeidsplassen. Men det er en veldig uklar type mobbing. Det er en mobbing som ikke blir uttalt på en måte i den forstand eller definisjonen vi kjenner, som er på en måte ment for å hake ned på noen eller skade noens rykte eller rønne med, men man tror faktisk at de er med på den leken, inntil det kommer fram at det har det ikke vært egentlig i forbindelsen av. Ja, og så blir det liksom sånn, hvis den andre personen da først reagerer, og hva er så feil av den? Hva er så galt med den personen, sant? Vi har jo køddet om dette kjempelenge og sånn, sant? Så det ble bagatellisert i tillegg, sant? Og det er sant. Ja. Du kunne jo sagt ifra for lenge siden, og du trengte ikke gjøre på denne måten her. Og så får man litt blamen, fordi at når jeg endelig står opp meg selv og sier ifra, så blir det liksom at da gjør du det på feil måte, eller du kunne gjort annerledes,
og, ta, og du kunne ta det på en annen måte. Men det er som du var inne på, det er noe med at jo, altså du har, vi har våre personlighetstrekk og vår bagasje også, sant? Og så noen mennesker, de er sånne som ikke lar seg pirke på nesen. De sier alltid ifra, de sier først ifra, og de sier ifra på en ganske tydelig måte. Mm. Og så har du mennesker som aldri sier ifra, som er helt ute i skauen, dårlig på å si sin mening på noe som helst. Og det er helt motsatt side, sant? La oss si at du er de motpolene, da. Og så har du store majoritetene, gjerne i midten, men også de, blant de store majoritetene, en veldig heterogen gruppe, der kan du ha variasjon, og du kan ha mange mennesker som er sånn at, ja, men jeg lar det gå noen runder før jeg gjerne prøver å si fra, sant? Og selvfølgelig den bagasjen er med å styre oss i retning av hva er det på en arbeidsplass som kan være belastende for oss? Hva er det som kan føre meg ut i sykefravær? Hva er det som til slutt kan føre meg inn i en uføre situasjon, sant? For å svare på spørsmålet litt, hva er det som gir mest? Jeg vet ikke om du spurte om det, men... Ja, hva er liksom risikofaktorene da? Hvis du kan si litt om risikofaktorene som gjør at man kanskje er litt i fare for psykisk uhelse og ja, at dette blir vanskelig. Ja, altså jeg skulle bare si det at toppen av sykemeldingsstatistikken så har du i dag muskel-skelettplager. Sykemeldingsstatistikken. Men på andre plass så har du psykisk helseplager. Og så hvis du spør deg selv, ja, hva er det som er psykisk helse, og hva er det som er muskel-skelettplager, sant? Så vet jo begge vi to at de går jo hånd i hånd, sant? Mm. Hodepine er ikke bare hodepine, det er stress. Og stress er ikke bare stress, det er undertrykte følelser, en konflikt og så videre, sant? Og det er mye greier der som henger sammen. Men risikofaktorene for å ende opp i sykemelding eller bli på dårlig forhold til arbeidsplassen, det er jo blant annet de faktorene som angår sosiale miljøer på jobben, sant? Selvfølgelig, vi har sosialt miljø på jobben. Vi har en leder. Det er på en måte de relasjonelle tingene som må på plass. Det kan være utfordrende. Så er det vår evne til å håndtere stresset. Så er det arbeidsoppgaver. Så det er krav og forventninger, og de kravene og forventningene er gjerne høyere, altså vi tolker det gjerne som høyere enn det de kanskje er. Men så har du også den problemstillingen hvis du har lav grad av kontroll, altså liten grad av følt kontroll i arbeidssituasjonen, om å ta unna jobben, om arbeidet delegeres til meg, om kompetansen din på arbeidet som jeg skal gjøre, og ikke sant? Og ikke minst kapasiteten, altså lav grad av kontroll og høy grad av krav til deg. Det er på en måte oppskriften på psykisk uhelse på jobben da. Hvis du ikke har en stemme på jobben din på en måte, da er det liksom, hvis ikke du har noe der, hva det heter, autonomi. Ja, så det, jeg kan noen fancy ord jeg også. ja, liten grad av autonomi, men så var det en gang på, om det var tidlig 2000-tall, eller om det var 90-tall, eller hva, det var da Posten hadde en stor omorganisering i Norge. Mm. Det var mange mennesker som mistet jobben, og som ble sykemeldt, og vet du hva, en stor andel av de endte opp i uføretrygden, fordi at de mistet jobben. Jeg tror det er så mye som 20-30% av alle de som mistet jobben. Men riktig nok, det var jo omorganiseringen der, og også veldig, veldig liten grad av kontroll, og så veldig høye krav til de som ble enten omdisponert i jobben og satt til å gjøre andre oppgaver som de ikke hadde forutsatt en kompetanse til å gjøre. Og det er jo et eksempel på hvor ille det kan gå. Det var skikkelig ille det da, den gangen. Men så oppskriften på å gjøre noen syke, det er å sette for høye krav og gi dem for liten grad av kontroll. Da går de rett i kjelleren, og det er ganske garantert oppskrift. Ja, det vil jeg si. Da er du bare med. Du er bare med som passasjer da, på en måte, sant? Det er jo ikke en god følelse i det hele tatt. Du henger etter på flyhjulene. Det er sånn passasjer du er. Du henger etter i luften. Før hjulene skal inn i kroppen. Ja, du har sett at jeg har sett litt ned her, for at jeg leste et innlegg som jeg kom på nå da, på verdensdagen,
psykisk helse er hjernehelse, sant? Men det er en lege, forsker og forfatter som heter Marte Roa Syvertsen. Og hun sa jo det, altså tilbake igjen til dette her med du sa muskel- og skjelettplager og psykisk helse, sant? At det er en, altså for mange år siden oppstod et kunstig skille i medisin. Skille mellom syke og soma, sinn og kropp, sant? Og hun har jo forsket på dette, og hun har funnet en veldig stor, altså at det er en sammenheng mellom dette, og det er jo, vi er vel kanskje at det er bevist, men hvorfor, altså psyken vår, hjernen, er jo en del av kroppen vår også, og hjernen styrer jo hele showet egentlig. Men har man ubalanse mellom hvordan følelsene reagerer på det hjernen sier da, så er jo man i trøbbel. Når det samsvarer, da er jo man i balanse. Og hvis man er en av de som er i trøbbel da, så vil jo det påvirke andre ting, sant? Altså nakke, skuldre, sant? Jeg tenker mange kontorjobber som sitter med akkurat det du beskriver her, med at man er bare en passasjer, man får oppgavene og så må man utføre og that's it, sant? Så gjerne er det en lønningspils inni der og et julebord, men det er liksom der vi er jo høyt arbeidspress som du snakket om, store krav, forventninger, og kanskje man ikke har tid til det, så er det personalesamtale, eller det er noe så, sånn som du beskrev tidligere i dag, der at sjefen din hadde faktisk tid til å bare legge til side. Stian, hva tenker du på? Og dette er, den psykiske helsen vår påvirker jo så mye, mye mer. Og det er jo kanskje på tide å sette litt på dagsordenen. Jeg tenker på bare kostnadene. Hvis man bare skal tenke kroner og øre, så vil jo bedriftene kunne tjene inn veldig store summer på sin bunnlinje. Men det er jo også forskning som antyder at arbeidsmarkedet for øvrig er mye mer brutalt nå enn det har vært tidligere. Og hvis vi tenker over det, så er det ganske logisk. For 50 år siden så fantes jo ingen online bedrifter, det fantes ingen online nettbutikker, det fantes ingen... byen, for eksempel Bergen by, det var der butikkene var, kjernen var inne i av butikker var inne i byen. Det var der man dro fra å gjøre handel og gå i butikker. Og så har man jo bygget ut og bygget ut og bygget ut, og man har desentralisert, og man har de store bydelsområdene, og man har de store perifere områdene som hører sentrumstatus. Altså det er bare overflod av bedrifter, butikker, marked. Det er så mye høyere konkurranse. Og det er dønn umulig å overleve dette her enorme havet av arbeidskraft eller arbeidsplasser og konkurransevirksomhet, konkurransedrevne bedrifter, uten at man måtte skal gjøre noe som måtte er bedre enn andre, om man skal være på topp hele tiden, sant? Så arbeidskravene er på en måte som en naturlig egentlig, seleksjon blitt høyere, fordi at de som klarer de høye kravene, de vil overleve, sant? Og så bare komme en digresjon også, fordi at jeg hadde nemlig en fysioterapeut på kontoret mitt forleden, et annet kontor enn dette, for øvrig. Og han sa det at, og da skulle vi se på liksom ergonomisk tilpasning, så sier han, vet du hva det første han kommenterte? Det første av alt. Altså, jeg har mange planter, og jeg har lyst og fint, og en eller annen. Men det første han kommenterte, det var hverken pult, eller PC, eller stol, eller gulv. Det var sånn, du hadde alt for lyst på kontoret ditt. Åja, sier jeg, hva skal jeg gjøre med det da? Jeg kan ikke gjøre noe med dimme lyset ditt, sant? Jeg har ikke noe dimmer, sier jeg. Jo da, det har du, sant? Så drog han i en sånn snor. Så dimmet han lyset, jeg var sånn, ok, den er greien. Hvorfor henger du opp i det, sier jeg? Så tok han frem en luksmåler som måler lysstyrken i lys. Så sier han, lysstyrken på kontoret ditt skal være på 500, cirka. Så tok han på min, 1000 pluss i luks. Jeg var sånn, hva sier dette meg da? Nei, det sier at du har alt for mye lys, og hva gjør lyset med oss? Jo, det gjør sånn. Jeg sitter jo med den her lysringen min her på, så dette, ja. Og vi sitter og lyser, vi blir alt for eksponert for lyset. Hva skjer når vi lyser så mye der, sier han? Jo, myser, sier jeg. Når vi myser, så strammer vi muskulaturen oppi her. Ja, og så rundt hele. Og hele ansiktet, sier han. Der strammes muskulaturen. Og dette her må dere vite, dere som lytter på. Når dere har for sterkt lys, og dere myser for mye, så strammes hele muskulaturen, og dette går bakover hodet, og ned i nakkemuskulatur, for alt henger jo sammen. Så setter det seg som stress i nakke og skuldre.
Og da tror vi at det kan være arbeidssituasjon, eller det kan være ergonomiske tilpasninger som trengs. Men så er det egentlig lyset, helt enkelt, som man er nødt til å gjøre som justering med. Men det var en digresjon. Ja, men det er viktig. Det må selge inn fysioterapi også. Jeg tror veldig godt på behandling der. Så dette det er spesielt muskelterapi, da. Ja. Hadde du et spørsmål først, eller har vi svart på det? Jeg tenkte at nå, det er lenge siden jeg har hatt muskelterapi. Jeg kjenner det i skuldrene mine også. Så det, men... ulike faktorer da, som påvirker på ulike steder i et sånt løp fra å være en produktiv arbeider som koser seg på jobb til liksom dette å bli sykemeldt og sånt. Og sykemelding har jo vi dekket bra inn på tidligere, men det er også, hva er det som påvirker at man har det bra da, på jobben? Ja, så, vi har vært inne på autonomi, sant? Men dette, vi snakker mye om mestring. Sant? Altså, jeg tenker jo på, jeg har jo funnet ut lenge at jeg gjerne har hatt en forventning, for eksempel, om at jeg skal være sånn og sånn. For eksempel som leder. Men som leder så brenner jeg meg ut for dette, og da vil jeg bare ja, og så vil jeg være alt for medgjørlig gjerne, sant? For dette må jo ha en viss kynisme inn i det. Men akkurat der, i møte med mennesker, så vil jeg gjøre for mye, sant? Jeg blir for pleaser, sant? Så sliter jeg meg ut, og så begynner jeg å påta meg flere og flere oppgaver, og gjerne i jobber som jeg kanskje ikke har nødvendig, altså jeg takker ja til oppgaver for eksempel, som er litt over my pay grade på en måte, men så løser jeg de, så kvirer jeg meg til de, og så utsetter jeg de. Og så, du gjør en veldig god jobb, sant? Så folk vil at du skal gjøre mer enn du gjør. Ja, sant? Så mer og mer og mer, men det er jo noe med det personlige ansvaret jeg har også, for å så kjenne meg selv, sant? At jeg må ha en kunnskap om hva jeg er dårlig på en måte, eller hva jeg ikke liker å gjøre, og hva jeg er god på og liker å gjøre, sant? Og da liker jeg å spille på styrkene mine, og da gjør det kanskje meg til en lagspiller på en annen måte da, at jeg gjerne ikke er den tilpasningsdyktige ja-menneske som jeg føler at mange forventer i et team, men jeg er faktisk den som vet du hva, dette er Stian bedre enn meg på. Jeg er ikke nødt til å være den som sier jo, den oppgaven vil jeg ha, for den er ganske prestigefull, sant? Men jeg vet jo at Stian kanskje er bedre, at du er bedre enn meg på akkurat de tingene der, så hvorfor skal jeg si ja til den når jeg vet at jeg egentlig sliter meg ut? Jeg brenner meg totalt ut for den, jeg kvir meg til det, men da kan jeg heller være god på det som jeg er god på, kanskje få den ball i retur av deg, sant? For ellers så er jeg ganske på vei mot en sykemelding hvis jeg skal ta de der hele tiden, men det går jo på min selvinsikt som har vært dyrkjøpt tidligere. Men det koster jo, det krever jo å bli kjent med seg selv også, for noen i hvert fall, for meg i hvert fall. Men også ha den kunnskapen om seg selv da, og hvor grensene mine går da. Det er vel egentlig det vi er inne på, grensesetting. Vet du hva? Det der vet ikke jeg om helt... Kanskje jeg må vente litt med å svare på det, kan jeg si, for eksempel. Det krever også litt mot det der, sant? For særlig hvis du blir delegert ansvar, og kanskje ansvar som er større enn det du tror du klarer. Men vi vet jo det, at vi var inne på i sted, at hvis du har lav grad av kontroll og høy grad av krav, så vil du oppleve at du går på felgen. Men hvis du har høy grad av kontroll og høy grad av krav, så vil det være rom for utvikling og positiv fremdrift. Men det er klart at du skal sitte igjen med mestringsfølelse, som du er inne på, sant? Altså føle at man faktisk presterer her på noe som man har både enten kompetanse på, eller man er interessert i å jobbe med. Og får du mestring i en arbeidsplass, så er det også veldig positivt for både selvtillit og egenverdien, sant? Jeg har noen egenskaper, og jeg får til noe. Jeg har en verdi, sant? Vi sammenligner oss med andre, og vi sammenligner oss med... Vi ser jo på en måte på jobben vår som noe som kan være veldig drivende for vår egen verdi, sant? At jeg mestrer en jobb, sant? Jeg har en jobb jeg mestrer. Det er veldig viktig for oss. Og hvis du i tillegg da har anledning til å påvirke hvilke type jobber eller oppdrag du skal ta, sånn som du er inne på nå da, så vil du kunne i større grad være med å dyrke den mestringen, men også gjøre det arbeidet ditt
til en viss grad, sant? Vi må ikke få for lav grad av krav, for dette blir passivisert og lite produktiv, men at vi er nødt til å være, vi må nødt til å måtte bli utfordret også, sant? Mm. Hvis vi kun gjør ting som er måtte falle oss beleilig, og som vi kan ta når vi ønsker det omtrent, sant? Så vil jo vi oppleve at mine kapasiteter blir ikke skikkelig brukt. Det kan bli enten monotont arbeid, for vi gjør kun det vi ønsker å gjøre, og det kan bli lettvint, og du kan miste litt interessen, fordi at det blir litt sånn som opplyste skolebarn som får på enkle matteoppgaver, sant? At de er så veldig dyktige, men til tross for at de er så dyktige, så blir de kjedet av skolen, og så risikerer de å falle utenfor, sant? Mm. Så må vi ha en tilrettelegging der også, sant? Ja, og det der er jo litt merkelig, sant? For da er du inne i denne komfortzonen, men den er jo ikke så komfortabel egentlig, sant? For det er noe med det der minste motstandsvei, og da tenker jo mange på en måte også kanskje gro fast, sant? Av forskjellige grunner. Ja, men jeg har jo det greit her, det er sånn det alltid har vært, og så... Ja, og etter hvert som man blir der for lenge, så er det jo litt sånn hvis man er deprimert og blir sittende inne, så man får til utenforskap, eller, altså, det er liksom denne her, ja, hvis du ikke får krav, eller du vil utvikle seg, så er det lett for oss å falle av, da. For eksempel hvis det er en overgang, sånn som du nevnte i posten der, sant, så forsvinner alle ut, og gjerne vært der i 30 år, og gjort det samme, og sånn, sant. For det er ikke lett å sette i gang da med noe. Nei. Og man kan hende i bitterhet også. Ja, ja, eller anger. Ja. Jeg mener, en ting som jeg glemte, og som er kanskje vesentlig og veldig så viktig, er jo belønning også på et sted. Og da er det mange typer belønning, sant? Den mest kjente belønningen som du og jeg kjenner og alle andre, det er jo lønn vi får den 12. eller 14. i måneden, sant? Når den lønnen står i stil med arbeidsoppgavene våre, så er det klart at da så synes vi det er greit å gå på jobb. Men hvis vi opplever at vi enten sammenlignet med andre igjen, seiler akter ut lønnsmessig, eller at andre bedrifter i samme segmentet har helt andre vilkår enn det vår bedrift har, så vil man oppleve at man føler seg snytt for noe. Man føler gjerne at man blir ikke like verdsatt, og man begynner å bli demotivert, rett og slett på grunn av de økonomiske insentivene. Men så har du også andre insentiver, sånn, som ikke handler om lønn, men som er belønning, sånn, som er ros og oppmerksomhet, som er positiv anerkjennelse, som kan være veldig så viktig, men ikke i lengden, fordi at du er nødt til å ha en viss inntekt, fordi at vi har høye utgifter, og krav og forventninger for samfunnet, at du skal tjene en viss sum penger i en viss type jobb også etter hvert. Sant? Men det er klart at positiv anerkjennelse er kjempeviktig for den personlige veksten vår, sant? Altså hvis noen kommer til deg og sier, du gjør en utrolig god jobb, og jeg har hørt fryktelig mye skryt av deg, André, i noen som er fora og prosjekter vi har vært med i, og noen ganger så sendte vi det til deg og sagt at du får så masse klapp her, og det er så kjekt å høre, sant? Og da tenker jeg at det er viktig for deg å høre, og når jeg får høre det samme av noen andre, jeg må bare si en ting, litt selvskryt her, jeg tar en sånn videreutdanning om dagen, jeg er i Oslo en gang i måneden. Så snakket jeg med en til disse medkullingene mine på Gardermoen på vei hjem til Bergen. Og så kom jeg inn på dette med å være i utdanning og det ene og det andre, så sier denne personen at hun synes jeg var den beste i kullet. Og hun sa helt seriøst, jeg synes du er den beste i hele kullet. Og jeg Hands up to me. Det var veldig hyggelig å høre. Jeg kjente jeg ble smigret, og det var veldig hyggelig. Og det er sånn som gir deg en personlig vekst også, sant? At noen ser deg, sant? Og jeg hadde ikke tenkt på det på samme måte, åpenbart, men det var kjekt å høre. Så, ja, men det er det. Belønning er veldig viktig også, tenker jeg. Det var det som er poenget. Absolutt. Hvis du nå nærmer jo slutten her, hvis du kan oppsummere da, sånn cirka 2 minutter på hva som er viktig da, og hva som kommer være viktig for å forebygge, eller for å kunne se seg selv i forhold til sin psykiske helse da, rundt arbeid. For dette er jo, jeg tror jo ingen vil bli ufør. Men det er en bratt bakke som fort
som kan skje, da. Altså, det er fort gjort. Fortere enn man tror, gjerne, sant? Å havne i den situasjonen. Ja, det er mye som man skal prøve før man vil bli ufør, tenker jeg. Og det som er, jeg har ikke sagt det, men en del av oppsummeringen handler om at hvis du trives på jobben din, hvis du ser frem til å dra på jobben din, og du kjenner at på jobben din plass du kan være deg selv, du kan ha det bra på jobben din, så er det et veldig, veldig, er det en god og viktig følelse, ikke sant, for at du skal kunne ha et godt liv i arbeidsplassen, på arbeidsplassen. Hvis du har kolleger som du kan snakke med, som du kan spøke med, og så du kan ta en pause fra jobben med, selv om du er på jobb, altså kaffepauser og lunsjer og lignende, så er det veldig bra for deg og arbeidslivet ditt. Og hvis du har en leder i tillegg som har en viss raushet eller varme eller genuinitet, og som kan møte deg og se deg, så er du kjempeheldig, tenker jeg. Da har du masse positivt på relasjonssiden. Hvis du i tillegg da føler at du kan være med og påvirke arbeidshverdagen din, du har et sett med oppgaver du kan gjøre eller skal gjøre, og du føler en grad av kontroll i hva er det jeg velger å gjøre først, eller en grad av prioritering eller lignende, og i tillegg at kravene til deg ikke er skyhøye, men ikke er fraværende, men at de er såpass høye at du kjenner at jeg blir liksom utfordret underveis, så har du stimulering av personlig vekst, du har stimulering av arbeidslyst og moral, og så har du også en forebygging for psykisk uhelse. Er det motsatt, så vil du oppleve at det blir for vanskelig å gjøre oppgavene, og du har ingen kontroll på det. Da kan du gå inn i psykisk uhelse. Og hvis du i tillegg får positiv anerkjennelse, du får positiv tilbakemelding, og du får ikke minst den lønn du fortjener for det arbeidet du gjør, og ikke den personen som skal bare flyte på de gode tilbakemeldingene, sånn, ja, men du er god, du gjør masse flott, vi vil gjerne at du skal gjøre mer, sånn som du er inne på et sted, du får mer og mer arbeid, sant? Hvis alt arbeidet du gjør, og alle som anerkjenner deg, ikke står i kontrast til lønnen du får, sant? Den fysiske pengesekken, så må du også ta en titt i speil og si, skal jeg fortsette å på en måte leve på luft og kjærlighet her, eller skal jeg også kreve min share av pengene, sant? For det er viktig at vi får en pengebelønning i tillegg til den andre rosen og belønningen vi trenger på jobben, og at vi skal ha det fint. Sånn at har du liksom, checker du boksen på alle de områdene der, så tenker jeg at da har du en god arena for å være lenge i arbeid, da. Ja, og litt sånn personlig innspill her, så vil jeg si det at det er lov å be om mer lønn hvis du gjør en god jobb. Jeg synes vi er blitt litt for vi er kanskje blitt litt for snille, altså jeg tenker på 1. mai og disse her ting, vi marsjerer for trygge arbeidsplasser, eller vi marsjerer på det. Vi trenger lønn, vi trenger også, det er lov med penger, og det er den måten man først og fremst tenker på om man blir sett på arbeidsplassen sin, så dette, det skal ikke vi være redde for oss å si heller, tenker jeg. Jo, så er vi opp for oss selv. Ja, det er riktig. Men, Stian, vi kunne jo snakket i timesvis rundt dette emnet, men jeg vet jo det at flere og flere bedrifter også velger å hente inn psykologer på foredrag, kurs, workshopper, live podcaster, og det er jo alt sånn som online-psykologene tilbyr, og lederoppfølging for eksempel, sant? For det er jo noe med å kunne ha dette her med seg inn i arbeidet, i hvert fall i forhold til de utfordringene vi står i samfunnet i dag. Så her er jo det bare å sjekke ut onlinepsykologene.no, følge onlinepsykologene på LinkedIn, YouTube, Facebook, Instagram og hva mer har vi? Ja, på alle sosiale kanaler. Og trykk follow selvfølgelig, sant? På Spotify så får du opp de siste episodene etter hvert som vi slippes. Psykologspesialist og gründer i Online-psykologene, Stian Sørum Espehol, tusen takk for en god prat. Takk, Ligesa. Ha det bra. Ha det godt.